Hei! I den filmen her så skal jeg snakke om kultursensitivitet og prøve å svare på spørsmålet om hvorfor kulturbevissthet er så viktig. Jeg heter Marie Brøske Söderström. Jeg er sosialantropolog og seniorrådgiver i Bufdir, hvor jeg jobber i kompetanseteamet mot tvangsekteskap, kjønnslemlestelse og negativ sosial kontroll. Jeg vil starte med spørsmålet: hva er kultur? Og kultur, det er det du har lært som medlem av et samfunn. Det betyr at vi som kommer fra ulike samfunn, vi har lært ulike ting. Vi som er ulike generasjoner, vi har lært ulike ting. Og vi som kommer fra ulike steder i landet, vi har lært ulike ting. Så kultur, det er dine verdier og hvordan du ser på verden. Filterne som er mellom verden og deg, brillene du ser og opplever verden på, og hva du oppfatter av det du ser. Og i denne presentasjonen så er alt det her som utgjør vår kultur representert med de her to tankeboblene. Det er det vi har inni oss, det er erfaringene våre, det er det som rammer inn, påvirker og er bakgrunnen for det vi sier, gjør, mener og forstår. Man kan kalle det kultur, ryggmarksreflekser eller forståelsesramme. Bare ha det, er de på tankeboblene. Og hvorfor skal vi snakke om det? Jo, vi må snakke om det fordi kultur henger veldig tett sammen med kommunikasjon. Alle vi som jobber direkte med mennesker er helt avhengig av god kommunikasjon for å kunne gjøre jobben vår. Og dere som barnevernledere må ha god kommunikasjon både med ansatte i tjenesten, og de ansatte i tjenesten må ha god kommunikasjon med barna og familiene de jobber med. Det må være også funksjonell kommunikasjon som avdekker det den skal avdekke, og som forstår det den skal forstå. Hva tenker jeg er det viktigste at du som barnevernleder eller du som ansatt i barnevernet sitter igjen med etter denne filmen? Det tenker jeg er kunnskap om hva kultursensitivitet er og hva det ikke er. Det er en økt bevissthet om kultur og kulturforskjellers betydning i det arbeidet dere gjør. Et ønske om å fremme åpenhet og bevissthet om egen kultur og hva det påvirker i arbeid på arbeidsplassen. Motivasjon til å ansette mer mangfoldig i tjenestene. Og at dere sitter igjen med et ønske om å lære mer om kultur og kultursensitivitet. Før jeg fortsetter, så må jeg si bitte litt om hvor jeg jobber og hva jeg jobber mest med. Jeg jobber i det som heter kompetanseteamet mot tvangsekteskap, kjønnslemlestelse og negativ sosial kontroll. Det er et nasjonalt team som gir veiledning og råd i enkeltsaker til alle tjenester som måtte ta kontakt. Også til utsatte personer over 18 år. Bufdir, hvor jeg jobber, vi koordinerer teamet, og vi veileder blant annet i henvendelser fra barnevernstjenesten. I tillegg så har teamet representanter fra IMDi, NAV, Helsedirektoratet, politiet og UDI. Og vi kan veilede tjenester innen på en måte, de som faller inn under vårt eget felt, eller vi kan veilede tjenester på samarbeid med de andre feltene som er i kompetanseteamet. Og de her temaene som er nevnt i teamets navn, det er praksiser som vi i Norge anser som skadelige, og som voksne og barn skal beskyttes av gjennom norsk lovverk. Og som en paraplybetegnelse kan vi kalle det æresrelatert vold. Det er noe som forekommer i mye større grad i kollektivistiske samfunn enn i individualistiske samfunn. Jeg skal ikke snakke mye om æresrelatert vold i den filmen her, men jeg kommer til å bruke det som eksempler, fordi det er der man kanskje ser det tydeligst, de her forskjellene mellom samfunnsformer. Det her med kollektivistiske versus individualistiske samfunn er veldig sentralt når vi snakker om æresrelatert vold, men så er det ikke sånn at samfunn er enten eller. Norge er å anse som et av verdens aller mest individualistiske samfunn, men alle samfunn befinner seg et sted på et kontinuum her. Så de forskjellene som blir satt på spissen når man snakker om æresvold, de er også nyttige å se på når man bedre skal forstå eller hjelpe barn eller en familie som kommer fra Italia, Hellas, Romania, El Salvador, eller Somalia, Syria, Afghanistan og Palestina. Jeg mener at kultursensitivitet og kunnskap om kultur er helt nødvendig for at vi, som representerer det norske velferdssamfunnet og norske myndigheter, skal kunne gi likeverdige offentlige tjenester. Og de her blå ringene, de representerer befolkningen i Norge etter landbakgrunn. Så norskfødte med norskfødte foreldre er ikke med i de her boblene, men alle andre er det. Og som dere ser, så er det ekstremt mange land representert i Norge. Og alle innbyggerne som er bak de her rundingene, de skal få like gode tjenester. Politikerne legger føringer for tjenestene gjennom ulike fagdirektorat og myndigheter, men det er dere i kommunale tjenester, sånn som barnevernet, som gjerne først møter personer når de er i en krise, eller når de trenger bistand, eller når noe har skjedd,
Så det derfor dere og deres kunnskap så avgjørende. Og dere, eller vi, som velferdsstat, vi skal avdekke vold I familier og avverge lovbrudd helt uavhengig av familiens bakgrunn. Og det krever at vi forstår hvilke konsekvenser familiens bakgrunn kan ha for eksempel familiens tillit og forståelse. Og det handler ikke om at vi skal tåle vold eller forklare det, men at vi skal se det og gi riktig hjelp. Og for at vi skal kunne forklare og gi informasjon på en måte som blir forstått. Og når vi snakker om mangfold eller kulturforskjeller, så det mange ulike grupper som noen ganger blir sett sammen, noen ganger mister man litt det her at det veldig forskjellig hva vi snakker om. Men det kan være flyktninger og innvandrere som overføringsflyktning, asylsøker, familiegjenforent, arbeidsinnvandrere og utenlandsstudenter. Det kan være sånne som meg, født I Norge med foreldre som født I Norge. Eller født I Norge, vokste opp I lukka trosamfunn. Eller så har vi også en del minoriteter I Norge, som samer og kvener. Og når du har på en måte først denne nyanseringen, og så må man legge på at innen absolutt alle kategoriene, så har man alle andre variabler. Konservativ, liberal, ung, gammel, by, land, rik, fattig, skjev, streit, høy utdanning, ingen utdanning, og så videre. Og I møte med folk gjennom jobben vår, så kan vi ikke sette oss inn I, eller ta hensyn til absolutt alle potensielle variabler I alle situasjoner. Men som tjenesteapparat så skal vi yte likeverdige offentlige tjenester, og da må vi kanskje sette oss mer inn I grupper av befolkningen som vi ikke har like mye til felles med. Det viktigere for meg å forstå de som ulike meg enn å forstå de som like meg, fordi der vil jeg kanskje ikke misforstå like mye I kommunikasjonen. Og på samme måte som man må kunne noe om rus og seksuelle overgrep for å se barn som lever I familie med denne problematikken, så må vi kunne noe om æresvold for å avdekke og hjelpe barn og vokse som utsettes for det. Vi må kunne noe om kultur for å se det som skjer I familier som har en annen kulturell bakgrunn. Så igjen, det her bare for en liten påminnelse. Vi må huske på at vi har andre rammer, vi har andre tankeskyer og briller vi ser og oppfatter verden gjennom. Vi oppfatter og forstår situasjoner ulikt, oppfatter hva folk sier ulikt basert på hva som I vår tankesky. Jeg vil starte kort med hva som kjennetegner det norske samfunnet. Vi svært likestilte på kjønn. Ifølge en del rapporter vi det mest likestilte landet I verden. Vi likeverdige I veldig mange av rollene vi I, som ansatt og sjef, I møte mellom foreldre og lærer, og så videre. I andre samfunn så vil det kunne være mye større grad av hierarki eller maktubalanse I de forholdene. Vi høy grad av tillit, stor trygghet, kjernefamilien en av de mest sentrale byggeklossene som vårt system bygd opp rundt, og vi et veldig individualistisk samfunn. Og som nevnt tidligere, så det I arbeidet med æresvold veldig sentralt om personen eller familien har bakgrunn fra et svært kollektivistisk samfunn eller ikke. Men så alle land mer eller mindre av det ene og det andre. Her noen av de viktigste forskjellene litt satt på spissen. I individualistiske samfunn så har vi veldig ofte tillit gjennom rolle. Jeg har tillit til helsesykepleieren fordi hun helsesykepleier. Ikke fordi hun søstera til naboen min. I et kollektivistisk samfunn så har man gjerne tillit først og fremst gjennom relasjon. Tilliten til legen eller politiet først og fremst fordi det firmenningen din, ikke rollen vedkommende har eller utdanningen vedkommende har tatt. Så det også sånn at I Norge vi veldig uavhengige av hverandre. Vi har velferdsstaten. I kollektivistiske samfunn man gjerne helt gjensidig avhengig av en mye større del av befolkningen. En mye større del av gruppa. Vi oppdras til selvstendighet og ansvar, både av myndigheter og av foreldrene våre og familien. I kollektivistiske samfunn så det gjerne lojalitet og lydighet som det viktigste. Både til myndigheter og til familien og til gruppa som kanskje det viktigste vi I mange samfunn. Og for dere så det særlig sentralt det som står nederst her, med at det ulike forventninger til hvem som skal ordne opp ved problemer I en familie, sånn som vold og overgrep I en familie kan være. I Norge har vi avvergingsplikt, meldeplikt, og politiet kan ta ut offentlig påtale. I veldig mange samfunn så anses det som et familieanliggende, som familien må løse internt. Et annet sånn likhet eller forskjell man kan ta mellom kollektivistiske og individualistiske samfunn, det hvorvidt det en sterk stat, eller en stabil stat, eller en svak stat, eller et land eller en stat I krig og konflikt.
Fordi det handler ikke nødvendigvis om noe iboende I en kultur, men det handler om situasjonen man lever I, som gjør at man må gjøre noen ting for å ivareta behovene til familien. I en svak stat eller land I konflikt eller kollektivistisk samfunn, så vil det være stort sett storfamilien som ivaretar alle behov den enkelte medlemmen har eller får. Sånn som barnepass, eldreomsorg, arbeidsformidling, utdanning, foreldrestøtte, fordeling av økonomiske og materielle verdier, og så videre. I Norge, som en veldig sterk stat, vi har vært I fredstid lenge, det en stabil stat, og vi også en rik stat, så det velferdsstaten som ivaretar behovene til innbyggerne I staten. Man kan kalle velferdsstaten en form for profesjonell storfamilie, som ivaretar barnehage, sykehjem, NAV, skole, lånekasse, barnevern, skatteetat, sosialhjelp og så videre. Jeg skal illustrere litt den her gruppedynamikken med et kort eksempel om ekteskapsinngåelser for å vise forskjellen med et eksempel. Dette her en kvinne og en mann som blir forelsket og gifter seg. De har naturligvis hver sin familie, men familien eller slekta har liten eller ingen innflytelse på valg av partner og ekteskapsinngåelse. Hvis den her familien bryter, så det ikke nødvendigvis problemfritt, men lovverk og støtteordninger legger til rette for at man kan skille seg, der den ene eller begge vil det. Det sjeldent at ektefellenes familier og slekt engasjerer seg veldig I bruddet, eller at familiene utgjør en fare for noen av de som bryter. Og skilsmissen får heller ikke nødvendigvis negative konsekvenser for slektingers muligheter for å bli gift. Mens I et kollektivistisk samfunn, så ser det annerledes ut. Her en mann og en kvinne som forelsker seg og vil gifte seg. De har selvfølgelig også sine familier, men her de familiene I mye større grad involvert I ekteskapsinngåelsen. Her har du på en måte hele storfamilien, ikke bare liksom mor og far og bestemor og bestefar, men tanter og onkler og tremenninger og fetter og kusiner og alle rundt, som involvert I ekteskapsinngåelsen. Både når den skjer, men også på forhånd. Hvem du kan gifte deg med, hvordan det skal gjøres, og så videre. Til gjengjeld så jo alle de samme involvert I å ta vare på dette ekteskapet, og at det ikke skal bli noe brudd. Og vil kanskje støtte med hjelp, økonomisk avlastning, og så videre, hvis det problemer. Men ved en skilsmisse I et sånt ekteskap, så vil det påvirke tilsvarende mange. Alle I denne sirkelen vil kunne bli påvirket av et brudd. Og den kontrakten som har vært inngått ved ekteskapsinngåelsen mellom to familier, har kanskje sikret verdier, eiendom, allianser, og ved et brudd så kan det være kritisk for familiene. Det kan for eksempel også påvirke andre kvinner sine muligheter til å bli gift. Og når man har på en måte sett det her, hvor mange som blir påvirket, så det lettere å forstå hvorfor det vanskeligere å si fra om problemer for personer fra en stor familie. Det vanskeligere å si fra fordi man vil ikke sladre på familien sin. Man redd for at hjelpeapparatet ikke skal forstå det man forteller om. Man kjenner kanskje ikke til rettigheter eller systemet fordi man har bodd kort tid I landet eller har blitt forhindret for å få informasjon. Man blir redd for at det skal få konsekvenser for familien, og da det liksom ikke bare mamma og pappa og søsken, men det hele storfamilien. Og man har ikke tillit til myndighetspersoner. Og fordi det vanskeligere å si fra, og særlig jo mer på en måte mot kollektivistisk landet man kommer fra, eller bakgrunnen man har på skalaen, så blir det viktig at vi som hjelpeapparat stiller gode spørsmål og stiller direkte spørsmål. Her vil jeg trekke en parallell til det å snakke om selvmordstanker. Det svært vanskelig å selv ta initiativ til å si at man tenker på å ta sitt eget liv, og det derfor hjelpeapparat blir drillet på å øve seg på å spørre. Fordi det mye lettere å svare ja på et spørsmål. Og det samme kan gjelde familieproblemer, vold I familien, særlig når det storfamilie, særlig når det kollektivistiske samfunn, og særlig når det æresrelatert. Da må man spørre direkte. Da slipper barnet eller den voksne som du snakker med å angi familien sin, men kan svare ja på et spørsmål fra en autoritetsperson, som dere som vi Det sitter ekstremt langt inne å ta initiativ selv til å si for eksempel «Jeg tror mamma og pappa planlegger å drepe meg». For ofte det kjærlighet og omsorg også I de familiene. Men får den samme personen spørsmålet du redd for å bli drept?», så det lett å svare ja, hvis det tilfelle. Og på oppfølgingsspørsmålet «Hvem du redd for at skal drepe deg?», broren min, pappaen min, mamma planlegger noe. Det har jeg opplevd selv I mange kartleggingssamtaler jeg har med utsatte personer. Så derfor, stille gode spørsmål, direkte spørsmål, da slipper man å angi.
Våre roller og forskjellen på kultursensitivitet og kulturrelativisme. Dere I barnevernet skal avverge vold, overgrep og omsorgssvikt. Dere skal hjelpe familier, hjelpe barn og en av mange aktører som skal sikre at barn I Norge har en god oppvekst. Vi I kompetanseteamet skal gjøre mye av det samme. Forebygge æresrelatert vold, avverge det, hjelpe utsatte. Og vi skal også beskytte barn og voksne mot skadelige praksiser. Vi gjør det primært gjennom å veilede andre tjenester. Og de her tingene skal vi gjøre uansett hvor de kommer fra eller hvilken familie de lever I. Uansett hvor på skalaen mellom kollektivistisk eller individualistisk de kommer fra. Og det krever igjen at vi forstår hvilke konsekvenser familiens bakgrunn kan ha for for eksempel tillit og forståelse. Ikke fordi vi skal tåle vold eller forklare det, men for at vi skal se det og gi riktig hjelp. Jeg skal straks illustrere det med et eksempel. Men vi må altså, for å fange opp det vi skal forebygge, ha gode samtaler og gi riktig hjelp, så må vi ikke legge bort våre ryggmarksreflekser, men vi må være klar over at det annerledes hos dem vi snakker med enn den hos oss, fordi det påvirker samtalen. Vi skal aldri godta skadelige praksiser, men vi må forstå dem for å fange opp, kartlegge, kommunisere og handle riktig. Kultursensitivitet handler ikke om å akseptere at noen barn utsettes for mer eller alvorligere vold eller dårligere omsorg, men det handler om å være bevisst at man kanskje ikke ser det man tror, og kanskje ikke stiller de riktige eller viktige spørsmålene som kan avdekke eller gjøre at de kan hjelpe. Jeg skal illustrere det med et eksempel som kanskje banalt, men kan være nyttig. Her ser man en samtale mellom to personer som ikke har med seg den her forståelsen av at det annerledes for den andre. Den ene spør, hvem det som har trua deg med dette? Den som svarer, sier tanta mi, den som i fare eller man bekymret for. Den som undersøker, sier ok, tanta. Noterer seg kanskje at vi må sjekke ut denne tanta. Men hvis vedkommende klar over disse forskjellene og bevisst disse forskjellene, vi tar bort kryssene over manglende forståelse for den andres bakgrunn, så ville samtalen kanskje vært litt annerledes. Hvem det som har trua deg med dette? Tanta mi. Tanta di? Ok, det mors søster? Nei. Det fars søster? Nei. Dere I slekt? Nei. Hvem det du snakker om når du sier at det tanta di som truer? Og her har jeg ikke noe svar, men det kunne faktisk være bare mamman til veninna, men som også kommer fra samme landsby eller samme klan. Og hvilke konsekvenser kunne det fått I denne type undersøkelsesak eller trusselvurdering hvis man ikke stilte spørsmål om hvem hun snakker om når hun snakker om tanta? I noen land vil det være sånn at alle kvinner som eldre enn deg selv eller på alder med mamman din I samme landsby eller samme klan eller samme storfamilie omtales som tante. Hvis denne tanta var en støtteperson og ikke utgjorde noen risiko, den som var søstra til mor eller far, så vil man kanskje gå glipp av at det var noen mer perifert, men som ble omtalt som tante. Så med det eksempelet I bakhodet, så vil jeg prøve å oppsummere det viktigste, som jeg tenker at dere som barnevernledere eller ansatte I barnevernet må huske på. Det at man lager en slags åpenhet om forskjeller, forståelsesrammer og erfaringer. At man husker at det viktig å stille konkrete og gode spørsmål. Man må være bevisst om den skjevheten som kan være I makt og relasjon, som jeg kanskje ikke ville tenke at var til stede, men som andre ville tenke til stede. Bevissthet om skjevheten I representasjon. Vi I hjelpeapparatet representerer ikke det samme mangfoldet som befolkningen har. Og man kan ansette mangfoldig på mange plan, ikke bare på kulturell bakgrunn, men på alder, kjønn, geografisk, ulike utdanning og erfaringer. Og så kanskje det viktigste, synes jeg og vi, det at man må anerkjenne eller se når man kanskje ikke forstår situasjonen. Og ha lav terskel for å kontakte ekspertise på feltet, drøfte med kollegaer, samarbeidspartnere for å sparre med flere sine hoder, for å sparre med flere sine tankebobler. Og man må se til nasjonale veiledere og veivisere. Det finnes for eksempel en egen veiviser for barnevernstjenesten I hvordan man skal gå fram I saker som handler om æresrelatert vold, negativ sosial kontroll. Så vil veldig gjerne at dere har lav terskel med å ta kontakt med oss I kompetanseteamet når det bekymring for æresrelatert vold, eller man usikker på om det kan være æresrelatert vold, og så det andre kompetansemiljøer man kan kontakte på andre ting.
Og det fullt mulig å kontakte oss anonymt, drøfte anonymt med oss. Så helt til slutt så vil jeg egentlig si det viktigste, at har man mer forståelse eller mer bevisst den andres kultur og sin egen, altså hva i min og hva i den andres, så kommuniserer vi bedre, vi snakker mer det samme språket, da kan vi avdekke mer, forebygge mer og hjelpe mer og bedre. Forhåpentligvis så vil begge personene på ved siden av bordet her være glad for det og takke for det. Og med det så sier jeg også takk for meg.